igjen. Jeg har ult igjen. Det er Bruce! Det er Farron! Det er Farron, det ser som Jeg ser ikke noe bak, jeg ser ikke, så er det den. Han har ripp meg da. Vent til meg, ja, nå har jeg ikke jeg der, kanskje nå kan du ha det. Hva var det? Hva var det?